Hvordan skjule et felt eller flere felter? Først finn området du ønsker å skjule. Deretter trykk meny og rediger siden. Marker feltet du ønsker å skjule, deretter trykk felttilgjengelighet og skjul. Ønsker du å skjule flere felter samtidig? Venstreklikk og dra over området du ønsker å skjule. Når området er markert, trykk felttilgjengelighet og skjul. Når du er fornøyd, trykk full for rediger. Og ja. Symbolpratserien har sitt ordforråd bygget opp på ordlistefelt. Ordlistefelt, de lar seg ikke skjule. Og ordlistefeltene er alle disse enkeltordene som ligger under hver mappestruktur. Og jeg skal vise dere ved å trykke på meny og rediger siden. Når jeg markerer Q, så vil dere se at verktøylinjen her oppe ikke aktiveres. Og felttilgjengelighet går det ikke an å trykke på. Ved å trykke på ordliste og rediger, så ser vi at det å bruke felttilgjengelighet ikke er en del av redigeringsfunksjonene for denne type felt. Hvis man ønsker å ta bort ord i ordlistefelt, så må man fysisk markere og fjerne. Når man er fornøyd, trykker man OK. Deretter trykker man fullfør rediger og ja. Ved å fysisk fjerne ordene fra oppsettet, så blir de jo borte. Og det stiller store krav til din hukommelse for å hente fram de ordene som eventuelt har blitt fjernet. Mens ved å skjule, som man gjør med de andre feltene, så ligger ordene der, bare de er ikke tilgjengelige i brukermodus.